Han skal ut til veien, nå skal du svinge. Er du klar? Ja. Ja, sving ut da. Den veien der. Sånn, svinge da. Sånn ja. Mere, svinge mer. Svinge mer. Svinge mer. Sånn ja. Og så slipper opp, du kan ikke se på mannen. Her borte kommer svingen igjen. Er du klar for den? Ja. Da må vi svinge masse. Ja. Hvor det der nede? Ser du? Der ja. Er du klar? Ja. Nå svinger vi. Svinge. Kom igjen, mer. Masse. Mere. Mamma, kan du gå mere, på? Mere. Da kan du gå på til bassenget. Så bra! Sånn ja. Pappa, kan vi gå på? Men jo, du har lært det også, du. Pappa, kan vi være så snill og ikke snakke om det før vi kommer hjem? Du må kjøre Brendo, han må konsentrere seg. Kjører jeg nå? Ja, du må se på veien da. Ja, se på veien da. Jeg ser veien. Ja, så du kan ikke kjøre på kanten, vet du. Hvis du krasjer den der. Ja.